På de fire månedene jeg har vært på McDonald's, så har jeg faktisk bevist til meg selv at jeg klarer å jobbe på et høyt gir. Heisan, mitt navn Mubarak. Hvis jeg skulle ha tatt med noe fra McDonald's, så er det liksom erfaringen du får. Så er det sånn, ok, greit, wow, jeg er 19 år, jeg føler at jeg mestrer stress. Så for meg så er det sånn, uansett hvilken utfordring jeg gir meg selv, så liker jeg alltid at den er høyere enn det min kapasitet er. Som tvinger meg til å gå ut av komfortzonen, tvinger meg til å videreutvikle meg selv. Etter veldig mye kriging, så var det at vi begynte å få den mestringsfølelsen, var ganske god. Nei, jeg skal bli best, jeg skal være kjappest her. Og da er det sånn, ok, greit, la meg vise frem. Hvor jeg ser meg selv om 5 år, du, jeg vet ikke. Men jeg håper jeg driver med noe som er givende, noe som utfordrer meg.